Nå skal jeg vise dere hvordan vi skal lage bøker i appen Book Creator. Og helt til slutt skal jeg vise dere hvordan vi kan arkivere den i filene våre på iPaden. Først så må vi finne appen Book Creator. Den har regnbuefarger og er en bilde av en bok med en saks på. Så da trykker jeg på den. Nå skal jeg lage en helt ny bok. Og her er bøkene som jeg har laget før. Oppe i høyre hjørne ser dere en oransje knapp, hvor vi kan trykke på New Book. Så trykker jeg på den, og da får jeg opp noen valg. Vi skal nå bruke den som heter Square i midten her, på øverste rad. Trykker jeg på den, og da åpner boka mi seg. Nå skal jeg lage en overskrift, eller et navn på boka. For dette er den boka dere skal skrive i hver dag. Trykker jeg på pluss oppe i høyre hjørne og på add text, den store T-en. Og da kommer tastaturet mitt opp sånn at jeg kan skrive. Boka skal hete min dagbok. Punktum. Og når jeg har skrevet det, trykker jeg på done. Jeg vil ha det på midten, så jeg bare holder fingeren min og flytter den blå firkanten rundt. Men jeg har lyst til å ha teksten litt større. Så ved siden av plusstegnet ser dere en I med en runding rundt. Trykker jeg på den. Og her er det litt forskjellige valg. For å få teksten større er det en sånn kule som vi kan dra bortover. Og dra litt tilbake. Sånn at teksten blir større. Trykker jeg bare et sted på skjermen for å få bort de valgene. Så drar jeg den blå kula for at ordene skal stå ved siden av hverandre. Da har jeg laget en forside på dagboka. Nå skal jeg trykke på pila som peker mot høyre. Da får jeg opp en ny side. Her skal jeg skrive en overskrift med hvilken dag det er, dato og hvilket år det er. Trykker jeg på pluss, add text, begynner å skrive. I dag er det mandag 30. Og det er mars, og året er 2020. Punktum. Jeg er ferdig, trykker på done. Og da ser vi at denne her ble like stor som skriften i stad. Da trykker jeg på I igjen. Drar kula litt mindre, sånn, trykker jeg på skjermen, så drar jeg den blå kula bortover, sånn at teksten, alle ordene i den første overskriften, står ved siden av hverandre. Neste du skal gjøre er å skrive tre setninger om hva du har gjort i dag. Trykker jeg på pluss, og add text igjen. Jeg har spist mat. Og så vil jeg ha den neste setningen under denne, og da på tastaturet er det en pil som peker innover. Trykker jeg på den. I dag har jeg lekt. Punktum. Og den siste setningen, da vil jeg også ha under. Trykker jeg på pila som peker innover. Jeg har lest i perleboka mi. Punktum. Da har jeg laget tre setninger om hva jeg har gjort i dag. Og når vi skriver setninger, er det viktig å huske på at du har stor forbokstav og punktum etter hver setning. Trykker jeg på done. Og da ser vi også at dette her ble også litt stort. Det ser litt rotet ut. Da drar jeg den ene blå kula, sånn at alle setningene kommer rett uten hverandre. Trykker jeg på I, kanskje hadde litt mindre. Sånn, så trykker jeg på skjermen. Det siste jeg da skal gjøre er å finne et bilde som passer til de setningene jeg har skrevet. Og da trykker jeg på pluss, og øverst her så står det Photos. Trykker jeg på, og så alle bilder. Da må jeg bla til det bildet
som passer til setningen. Der. Og det blir ganske stort med en gang det kommer opp, men da tar du tak i en av kulene oppe i en av hjørnene. Så drar du det til den størrelsen du vil ha det. Så flytter du det. Sånn. Det da mandagen. Så kan du bla videre med pila for å få en side til. Pila som peker mot høyre. Da kommer det en ny blank side som du kan skrive på tirsdag. Og for å få en side til på onsdag, så trykker vi på pluss. Og da for å få torsdag på pluss igjen. Dette kan du da gjøre etter hvert som dagene kommer. Det jeg nå skal gjøre er å trykke på My Books på venstre side, helt øverst. Da kommer jeg ned til de bøkene jeg har laget. Det den første boka her. Den skal jeg nå kalle noe annet. For hvis dere ser helt nederst, så står det A New Book. Trykker jeg der, da kan jeg kalle den for Min dagbok. Sånn, og så trykker jeg bare utenfor den boksen. Da blir den borte. Da ser vi nederst her på det grå at teksten eller boka heter Min dagbok. Så skal vi trykke på pil ut av boks. Firkant med en pil som peker oppover. Export as EPUB. Trykker jeg på den. Og da får jeg opp noen valg. Jeg skal arkivere eller lagre denne boka på filene mine på iPaden. Så da ser jeg helt nederst her at det står Save to Files. Trykker jeg på den. Så ser jeg at det tok litt tid. Men her kommer det opp. På iPad, den som markert med grå, det der vi skal lagre dette, eller denne boka. Når den markert, så trykker jeg i høyre hjørne øverst på arkiver, og da skal boka være lagret på iPaden. For å sjekke, går du ut av denne appen, finner filmappa di, her, og så kom boka opp, den som oransje, med en hvit bok inni. Min dagbok heter den, og da har du klart å lagre boka på iPaden.